kanskje en uttrykk, spesiell uttrykk. Ja. Oppbevart i levende fisk på noen måte, Jodeko, du husker til da? Ja, jeg husker ikke at vi gjorde det, men husker naboene, de hadde fiskekister, så de selv da oppbevarte flundra. Ja, vel. Brukte de flundra til noe, eller selv det? Nei, de brukte den stort sett. Det var nok ikke mye her, var fisket var drevet til salg, det var til skjølberging. Mm. Og det var, flundra var delikatesse. Og den var bra mye av. Mm-hmm. Og en spesiell type flundra? Ja, det er nå denne her. Denne, jeg vet ikke hva de kaller den er. Men det er nå denne her. Vanlige småflundre. Mm. Det er ikke denne såkalte rødspetto. Det er jo en annen større, bedre, finere sort. Men det... Mm. Ja, fisker i den... Ja, den er her også. Mm. Jeg har fått stund opp på disse torskagarnene om vintrene her. Mm. Og er noe større og mer om. Man hadde i den fiskekist, hva hadde lå den? Han er jo vært liggende der i båtstøet, den var liggende i båtstøet. Der så båten var fordrød, der var fiskekist. Og ja, der kunne være annen fisk også. Men det var noe mest flyndra. Mm. Men selvfølgelig, du kunne ha torsk, men det var noe... Torsk som var fått på gaden, han var noe oftest så medtekken at han levde gjerne ikke opp i fiskekista. Mm. Det var vanlig at de ellers brukte nøstbåten her nede. Altså, de hadde nøste lenger ute, men brukte gjerne plassen her nede også? Jeg kan ikke huske at det var mye fisk, eller båter som kom opp med fisk her på Nørstbakken. For det her var ikke nørst, det var ikke her da. Hvorvidt det har vært nørst i fordomsdagen, det har jeg vært, tror jeg nok. Mm. Men var han brukt til andre ting, at de kom inn med båter i andre jæren? Ja, det var det andre ting, så kom den veien. Så var det på Nørstbakken de kom med det. For eksempel, de kom med korn, så hadde det vært til mølle på mølle. Enten det var noe ute på Sjøvåen, eller det var noe... Ja, det var noe mølle i Fjellskotsneset, vet jeg om. Og da kom med mjøl til Nørstbakken, så var det det korteste veien å bære. Mm. De sa om bestemor mi at hun bar i tunna med mjøl fra Nørstbakken. Det kunne være oppimot 100 kilo, kan jeg tenke meg. Oi. Bare fra Nørstbakken. Oh. Hun var sterk. Ja. Mm. Det er jo tungt og bratt oppi og noe, eller? Ja. Ja, det er en del 100 kilo. Ja. Det er en del 100 kilo å bære. Ja, det var bare mye. Mm. Det var det. Vet du hva tresort de brukte til lundene? Ja, det var helst ørsp. Jeg vet ikke om hun er så mye bedre enn han. Men det måtte være ørsp til lundagrinna.
helt til unna. Det var Osp. Ja. Og det andre som kom og hentet Osp, så hadde det bruk for det som ikke hadde. Da kom folk lenger utifra der de ikke hadde skog. Ja, det er vel mulig. Jeg kan ikke huske det at det var noe, men det skulle det være Lunna, så måtte det være Osp, ja. Det har nå hun gitt til dagstatto det. Mm. Og det kan være noe i det. Den er varig. Ja. Den brydde jo du har murt, da, eller bygd der nære. Hva tresort har du? Nei, det er fura det. Det er stokkene som ligger inne i. Alt, hele det som går i sjøen? Ja. Det er det. Men hva slags byggemåte er dette da? Ja, du ser, det er ikke så dum byggemåte. Vi rev en bu inn i byen, i Sandvike. Og jammen er det, da var det mye temmer. Det var ikke bare den buen, men en masse av buene som var oppsett der i sjøkanten i Sandvika og rundt byen. Den var bygd på samme måten med stokkverk på kryss og på tvers. Ja, eller ikke på kryss, det var noe helst begge veier, på langs og på tvers. Men der gikk til de kom opp over flomålet, og da bygde de gjennom 4-5 etasje og sus oppå. Mm. Men så så du med tida og med året så begynte buene til skjeva. Mm-hmm. Og da var det peila inn. Stokka inn i bulverket som var råtna ned, eller som var tapsegg. Mm-hmm. Men de sto jo i nedsagt i hundreder av år. Du vet, det var da partiet som var liggende i mellom flo og fjæra. Mm-hmm. Det var da så råtna fortast. Mm-hmm. Vi rev i hel bo inne i Sandvike. Det var på 5 etasjer. Ja. Og måtte fjerne bulverket så langt som vi redde ned i grunnen også. Mm-hmm. Men det var noe, ja, vi benyttet noe av det til til garasjen til nøst her, vi selgte da bak etter krigen. Men du vet, det var litt vanskelig å... Ja, det var ikke bolt eller spikar i det, men det var trenagler, og det var store hål i disse her stokker i dette bulverket, store hål, så det gjorde at du... Det gikk mye vekk når du skulle saga og få en stokk ut av det. I disse hålene til disse trenaglene, for de var, det var sammensett av trenagler da, i dette bulverket som lå. Mm. Krysset, eller... Krysset kan jeg ikke si at det var mye, men det var på tvert, begge veier. Mm. Tømmer. Mm. Og jammen er der kommet mye tømmer ute gjennom Sjøfjorden og Ostefjorden til disse, alle disse der buene som var rundt byen. Mm-hmm. Nå minket jeg noe med, de vet du, de har noe. De gikk noe, de sto noe i god stund, det gjorde de, men de gikk noe til slutt ut, fordi at buene fikk slagsida. Jeg vet ikke om du har sett det. Buene mm. ja. Får slagsida. Og da er det så at da er det ikke mye. Ja, hvis det rettet de opp igjen at det begynner med. Men nå er det noe støpte kolosser som røyser seg rundt det som før var disse buene som sto på. På peilen. Det stod på dette bulverket, som vi kallte det. Mm. Tømmer. Rundt tømmer. Mm. Ifra Båsetraktene og ifra fjordene her inne. Den brukte i Osp på bulverket også, da? Nei, det tror jeg ikke var mye Osp. Og det var vel ikke så mye tilkomst av den. Den var vel ikke så mangfoldig. Men fura var det.
Så det var mer av dette her lokale, lokale ludna ned for et nøst. Så da private her rundt hadde, det var Øsp. Men under disse store anlegget inne i byen, under bulverket, under store buer, så røyste seg, så var det fura. Furutømmer. Det var da det tok ut når det rev den bua, altså? Ja, det var fura. Fura. Det var ikke Øsp? Alt sammen. Ja, vel. Men dette her som lå i mellom, ja, det alle øste som hadde leie, kan du si, tørt, det var bra. Men så, da du kom ned, der var et belte der, en 3-4 omfare, så hadde leie bært under flo og fjæra, så sol og vind og dag hadde kommet til. Det var det så. Da du kom ned om det igjen, så var det ok. Da var det friskt. Det var noe helt da som vi fikk benytta. Benytta noe, tror jeg. Ja, noe som ble satt opp av her, noe bygg, tror jeg? Ja, jeg tror det ble selget til et nøst til han Bernhard Følgesnes. Ja, da tog den to bulverket? Ja. Så var det under skjøden? Ja. Ja vel. Og ellers så selgde vi til, du vet, det var behov, da umiddelbart bak etter krigen, på vi selgde jo rubb og stubb, der var jo 4-5 etasjer der, og gulv og tømra vegget, med rev ned. Det var selv til grishus og til all slags, på Åsane og på Askøyne. Jeg har vært tilt til det, og det gikk ut. Det gikk ut til sånne uthus. Mm-hmm. Det var jo gammelt tømmer, kan du si, men det var godt brukende til sånne. Mm. Til sitt slag. Ja. Ja, det var det. Hvor mange var det som reiv den bua? Nei, vi var vel 3 mann. Han, Sigurd Følgesnes, og så han, Johannes Stusdal, han hadde et lite fartøy, en liten skuta, og hun var nett, hun gikk nett inn i den hopen. Mm-hmm. Så vi fikk hiva ned i den skuta, altså vi bare kunne. Det var akkurat så hun gikk inn der, og det var ikke stor klaring, det var et høl inn i hjørnet, i mellom buene, kan du si. Og der var et høl inn i hjørnet, så nett hun gikk inn. Og da løserte vi med budde og bord i den skuta. Det var et farlig arbeid å rive for mye. Jeg husker det, sperren det og sperren det var. Men det gikk godt. Jeg kom ifra det uten å. Men det var, skulle få ned der sperrene opp på dette huset, så var det i så simple som en plass at du visste ikke om det, hva tid de datt og kunne få i høve på deg. Men det er bra. Panne, mange tusen panne, og røde panne, og de gikk så kokt mat. Mange hus i Sandviken som var røde panne, så hadde rødt pannetak den gangen. Det var noe gamle dags panne, men det gikk da. Ja, fikk det bue mot riving, eller måtte det? Nei, jeg tror vi betalte 1200 kroner for å få det som var der. Ja, jeg har helt noe visst i daglønn på det. Det var ikke noe mer. Men det var 1200 kroner for bue.
Det var Valendal eller Onkel som er bygd der på den plassen nå, i Sandviken. Der har kommet opp svære hus. Men tilbake oss, ja. Ja. Tilbake oss til dette med, hadde, var det noen berg det tørka nøt på? At det vadla, snakket vi om å vadla nøt? Ja. Nå vet du, vi hadde noe ikke så... vi hadde en såkalt strandvarpa, og var noe ikke så, så stor. Men det var sakta. Det de kallte notvall. Det var den strandvarpa, hvordan var den? Nei, hun var noe... Hun var noe på en måte... bygd for disse her, dette terrenget som vi har, disse grunne vågene og det som vi har. Hun var vel en 2-3 favna djup. Og så kunne hun vel være en 40-50 favna lang. Slik at vi kastet på vonet, kan du si. Vi kastet på vonet. Mm-hmm. Og drog til lands, og var det fisk, så var det bra, og var det ikke, så var det til å gjøre et nytt kast. Men valleplass, det, jeg tror vi hengde jo helst på... Hva skal jeg si, et stativ? Der i nære til nøsten, når hun skulle tørka opp. Mm. Ja, det hendte vel at vi drog ut over et berg og med sjøen. Det, alt etter så ved det var. Mm. Det har ikke stått noen nothenje akkurat. Nei, ikke direkte notenje, for det var ikke så, det var ikke drevet i, her på garden var det ikke drevet i stor stil, jeg vet ikke om det var andre enn meg som hadde strandvart på. Ja, kanskje han gummen hadde gjort for det, de hadde kanskje også. Har du hørt noe om hva det stod sånn nøst til sånne altså longskipet som jeg hadde i at det gamle tider, til, i vikingtider? Nei, jeg har ikke det. Jeg har ikke peiling på hva det... Noe sagn eller noe sånt du har hørt om? Det var jo det de kallte skipsreie. Mm. Hei, kanger, skipsreie, og hva det bestod seg av, eller hva det var, det vet jeg ikke jeg. Om det var noen bygning av båter der, eller... Mm. Det kan jeg ikke se, jeg har... Jeg har bare hørt det uttrykket. Ja. Men var andre bygninger hadde nære med sjøen enn nøst? Så hadde... Det var ikke noen sånne sjøbue eller den slags? Ja, du ser det er noe. De kaller budene mine. Han gubben har noe sjøbu der nede. Hatt med nøstet sitt. Mm-hmm. Der... Der var jo en vins opp i munnen, og der. Så det er vel mulig at der har vært...
større bruk av fiske, men ikke så jeg kan huske at det var en bruk. Etter da har jeg hatt en grov, grov sjel. Var du borte i det? Ja, jeg var nå litt borte i det. Men det var nå ikke mye da. Men det var nå en attåtnæring som de hadde her. I sin tid, og det var jo en god attåtnæring. Sjelgraving. Jeg var jo namgjettene her, ostringene på det området. Og restet både sørover og nordover. Til Ryfylke og til nordover til Trondheim. Og grov sjel, alt dette, så det var mengden som la seg på det her, og det grov vel, eller tok vel den sjelen i faden, og så var det til å utvide då, dette her. Komme på nye plasser, finne mer og bære sjel. Alt hadde sin betydning. Det var om å gjøre å få mest opp og fineste varer. Så det lette seg plasser og fann. Det var gjerne ikke alle fjorden som var like feit og god, sier det. Dette fann de ut. Og. Men det var nok så almindelig. Når de grov denne sjelen, tok de jo hjem og gjorde hun ferdig, eller? I de senere år så var det noe bedre her etter krigen. Og kanskje under krigen. Og jeg graven litt sjel. Og da hadde de noe bedre forhold. De tok det gjerne hjem i, satt i varmere kjellere og skjønte og stelte sjelet. Men i den første tiden satt i kreom i kalle nøst. Og det var under nøsthele, det var gjerne under gulvet i nøst, det var gjerne store høver med ledninger av sjelet som lå, og det måtte med guttungene gå og hente til å knuse til hønsemat. Det var god. Det likte hønse og fikk skal på egget sine. Hun likte knust kjel, og det var delikatesse. Og det gikk med å hente under nøst hele sjel. Og det var nå vel sjel som var gravet rundt 100-årsskiftet, og da var det en voldsom sjelgraving som pågikk her på fjorden. Ja. Og rundt om. Far hadde et herme etter doktor Krohn i Arne. En som var doktor her, så det hendte de måtte noe besøke. Og så var det vel en som hadde fengt blodforgiftning. Hadde vel vært kanskje borte i seg med kniven, eller når de skjønte sjelet. Det var skarpe kanter på sjelet også. Så det var, han kom til doktor Krohn i Arne, og han sier det at, ja, de sier at de tjener godt på sjelen, men jeg tjener best. Da skulle han bøle på skulderfingre og saker og ting. Så de hadde kommet bort i under sjelgraving og sjelskjøyning. Men det var som med mångt annet, som vi ble championer til grava. Som vi ble rene championer og kunne grava gjerne dobbelt så mye som andre. Så det var en kappestri uten like. Ja. Det hettes det. Det var ikke noe annet arbeid jeg gjorde i Nøste. Ikke da, under den. Ikke så slakting og sånt på dag? Ja, slakting før jeg gikk i Nøste. Slakting før jeg gikk ofte med Nøste.